Herre president, jeg tror ikke jeg vil bruke så mye tid på å reflektere over med hvilke hensikter Arbeiderpartiet er imot denne endringen, og jeg tror jeg skal holde meg til den positive begrunnelsen vi har for endringen. Og dette vi, det er altså i komiteen Høyre, Fremskrittspartiet, Kristelig Folkeparti og Venstre, som utgjør et mindretall i komiteen, men formodentlig da vil materialisere seg et flertall her i salen. Det argumentet som representanten Kolberg var inne på, som må tas alvorlig, det er jo tilgjengelighet. Og der har vi jo sett gjennom tiden hvordan velgerne er blitt mer mobile, men også hvordan myndighetene lokalt og sentralt har lagt til rette for en utstrakt forhåndsstemmegivning. Det er jo nesten sånn at man knapt rekker å stenge butikken for mottak av forhåndsstemmegivning før man også da skal i gang med de kommunale funksjonærene for å ta imot ordinær stemmegivning. Og særlig vil jeg peke på muligheten som også er gitt velgerne, som heller ikke oppholder seg i sin hjemkommune, til å innvirke på resultatet og delta i valghandlingen. Så hvis man et øyeblikk ser på tilgjengelighetsargumentet, så har hele den teknologiske utviklingen og også organiseringen rundt valgene gjort selve valgdeltakelsen lettere for folk flest. Og så er det jo dette at vi har jo heller ikke sett for oss at vi skal diktere kommunene en løsning. Det er nettopp kommunene ut fra sine prioriteringer og ut fra kunnskap om hvor mange velgere de har de skal betjene, og også hvor mange valglokaler de skal ha innenfor kommunen, som selvfølgelig hører med i det lokale valgstyrets selvfølgelige oppgaver. Så det som ligger i forslaget er ikke noe mer enn det det gir seg ut for, nemlig at vi har tro på at det lokale kommunestyret kan treffe denne beslutningen. Hvis det var slik at da flertallet i komiteen mente at det var uforsvarlig å bare avvikle valget i Norge over en dag, så regner jeg med at de ville fremme et forslag i valgloven som gjorde det til en tvungen, obligatorisk ordning i hele landet. Og når det ikke skjer, så tar jeg det som et uttrykk for at man anser det for høyst forsvarlig å ha endagsvalg, og at det blir opp til det aktuelle kommunestyret ut fra lokal kunnskap å vedta dette. Og så kommer vi også inn på det prinsipielle, fordi i alle andre saker så er det jo slik at de som skal pådra kommunekassen utgifter, det må jo være flertall. Det er jo også de som skal saldere budsjettet og finne plass til disse utgiftene ut fra en lokal prioriteringsrekkefølge. Så det stemmer jo også best med det øvrige styringssystemet vi har for lokaldemokratiet. Så dermed så er vi kommet til det punkt, president, hvor vi da tar opp disse endringene som må gjøres i valgloven og kommuneloven som følger av forslaget. Og jeg tar det da opp formelt herfra. Takk.